Nå skal vi ha litt, skal vi kalle det sceneskifte, instrumentskifte, på en I hvert fall. Askjell har nå flere talent. Han en reser på saksofon også. Det ikke bare flygel. Så jeg tenkte at det må vi få vist frem her I måndagen I kveld. Så ta plass her I midten, Askjell. Ja. Vi skal nå prøve oss på en låt. Den heter Local Announcement. Den skrevet til en jazztrompetist fra New Orleans, Wynton Marsalis. Det vel kanskje noen som kjenner til han. Den heter da Local Announcement, og nå må dere høre ekstra godt på en Askjell på saksofonspillet hans. Thank you.